Hei dere! Kjenner dere noen som har en bolle i ovnen? Eller er du dame og har hatt en bolle i ovnen, eller har en bolle i ovnen? Hva betyr dette her? Det er et idiom å ha en bolle i ovnen. Det finnes også på engelsk, for eksempel. Det betyr at man er gravid. Ok, ovnen er da som magen til dama. Og inni ovnen, inni magen til dama, så er det en bolle eller en baby. Ok? Så for eksempel kusina mi, da hun var gravid, da sa hun bare plutselig på familiemiddag: Ja, alle sammen, jeg har en bolle i ovnen. Og da forsto alle: Oi, er du gravid? Så hyggelig! Gratulerer! Så for eksempel kan noen si: Søstera mi har en bolle i ovnen. Men det er litt tullete, altså. Det er noe vi tuller. Hun har bolle i ovnen. Å, ja, ok. Eller la oss si en dame sitter på middag med familien, sånn som min kusine, og sier: Jeg må fortelle dere noe. Også veldig seriøs, ikke sant? Jeg har en bolle i ovnen! Og alle sammen: Å, ok, så fint! Noen ganger er det noen som har to boller i ovnen. Da har de tvillinger, ikke sant? En bolle er jo det som vi kjøper på Narvesen eller 7-Eleven, sånn bolle med rosiner eller sjokolade. Ja, det er noe som ikke er så veldig bra å spise. Men å ha en bolle i ovnen, det er altså å være gravid på en litt, vi sier på en litt tullete måte. Så kanskje du kjenner noen som har en bolle i ovnen nå? Du kan jo prøve å skrive eller lage en setning med å ha en bolle i ovnen. Mange har en bolle i ovnen minst én gang i løpet av livet. Mange damer. Så sånn er det bare. Ok, fint. Da kan du et nytt idiom. Ha det godt.